Jeg er ikke triggered, og jeg bryr meg ikke om hva slike mentalt tilbakestående folk skriver. Og Jeg vil bare få det her ut med en gang. Jeg er ikke redd Tappelino, på noen som helst måte. Han er stygg, han er feit, og til tider så virker dere nesten tilbakestående. Jeg er ikke triggered. Jeg har blitt roastet, folkens. Jeg har blitt roastet av Vent, Hvem er det jeg har blitt roastet av? Hvem? Uh, ok, Jeg har blitt roastet av ti... ti... <trykker> og det gjør jævlig jævlig vondt alle sammen. Men vent, hva er det for noe? Allah? Er det deg? Hva er det du sier for noe? Er det den mest hyklerske søppelvideoen noensinne servert på norsk YouTube? OK, la oss se den, da. Og han har jo sjuk nok 10 000 abonnenter. Jeg aner ikke hvorfor, men det er litt underordning å se feite folk drite seg ut. Slime Place er en feit autist wow wow, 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 wow. Hva var det du sa der, Tappelinno? Slime Place er en feit autist Sånne kommentarer er vel litt i overkant, syns du ikke det? Du er en voksen mann, men så sitter og sier sånn om andre? Det sier vel litt om deg som person, det, Tapleino. Du er jo ikke akkurat noen modell selv. Ouch, der tok han meg skikkelig, ass. Fy faen, da jeg kalte Slime Place en feit autist, så var jeg en skikkelig drittsekk. Det der skulle jeg aldri ha gjort. Men vent, kalte jeg egentlig Slime place en feit autist? La oss se hva jeg egentlig sa i den videoen.

Tjukken og Lillemor. Hva faen, herregud, chill. OK, OK, chill, ta pilla di. Jeg skal lage en saftig god hamburger til deg, så du kan roe deg litt ned og bare slappe av og kose deg. Han er stygg, han er feit, og til tider så virker dere da ja nesten tilbakestående. Sorry, Tiffi, men det ser ut som at du bomma litt der, altså. Du skjønner, Det som skylder oss to, er at jeg kritiserer folk for handlingen deres og ikke utseende. Men dersom det er utseendeargumentet som er mest overbevisende for den barnehagen du kaller en fanbase, så gjør du en kjempegod jobb. Jeg spurte et par tilfeldige folk på Snapchat om hva de syns om deg, og da fikk jeg det her tilbake. som du skjønner, så er det mange som ikke liker deg. Og det der var bare en brøk til av snappen jeg faktisk fikk. Og nei, liker ikke barna på YouTube meg? Jeg trodde f.eks. fanbasen til Truls elsket meg, men du viste meg faktisk hvor mange folk som misliker meg på norsk YouTube. altså. Likevel er det litt morsomt å bare scrolle ned i kommentarfeltet ditt, for der finner man jo ut at det du egentlig gjorde, var å legge ut en My Story hvor du faktisk ba folk om å skrive 'tappelino suger'. Og det som irriterer meg, er at det ikke er mange som har lagd en video på deg enda, som viser hvor stort et rasshøl du egentlig er. Du er seriøst kreftsvulsten av norsk YouTube akkurat nå. Du skjønner at Grunnen til at ingen har laget en video på meg ennå, er fordi folk vet at de har rett. De som støtter deg, kan jeg allerede fortelle deg at det er de samme folka som mener at Truls-saken er fake, og at Nordic Streams er et kjempebra nettverk. Og igjen da, at Truls er uskyldig. Og hvis du mener at det er feil, se på denne videoen her. Popolino er en ekstremist. En ekstremist er selvfølgelig en som har etterlignende synspunkt for noe, og en som er villig til å bruke ekstreme metoder. En ekstremist ekstremist, ekstremist, ja. Det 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 stemmer. Altså, jeg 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 skulle gjerne fortalt hvorfor det at jeg ser ut som en en pakkis ikke ikke gjør meg til en ekstremist, men siden kiden ikke klarer å uttale ord en gang, så skal jeg la det gå for denne gang. Du er den minst skarpeste kniven i skuffa. Men dette er er ikke ikke den eneste supporten du har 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 Smiley's Gaming har jo som som vanlig misforstått hele saken, og vist støtte da. Det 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 jeg føler kjønner, tapper livet når det har gått for langt. For langt. at å ha blitt anmeldt Tre ganger til politiet? Er det ikke det han har blitt nå? Jo, jeg tror det er tre ganger av politiet. Uansett hvem som har gjort det. Uansett om det er screens, drittnettverket screens. Eller noen andre. Så er det jo Det er jo litt rart. Og jeg tror ikke han kan få seg en ordentlig jobb etterpå. Ok, så så jeg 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 har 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 egentlig ikke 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 noe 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 imot her, her her? her. men den argumentasjonen her er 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 av det verste jeg noensinne har hørt. Det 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 verste noensinne hørt. at at at, blitt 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 anmeldt tre tre ganger, ganger, utgjør ingen forskjell ettersom alle sakene sakene henlagt. henlagt. Og Og tror du ikke også at dersom jeg har blitt politianmeldt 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 kommer politiet til å å sette seg inn i saken for å se om det faktisk begått begått noen noen lovbrudd lovbrudd noe de nå funnet ut at, oi, har jeg ikke er derfor sakene mine er henlagt. Jeg er ikke politianmeldt fordi fordi drøyt content. Jeg er politianmeldt fordi jeg og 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 så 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 at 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 det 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 må være et lovbrudd, men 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 da folkens i i i Norge så er er ikke ikke. ikke ikke ulovlig å å å å å kritisere folk for handlingene deres, og jeg kan garantere dere, derute, dere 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 andre dramakanaler der der, ute, dersom hadde hadde brukt fem minutter til til gjøre litt research før hver video, også også fått en en del av politianmeldelser, klarer klarer ta tiden bare sette dere inn i saken. Men vi er ikke ferdig der, skjønner du. Tiffy har en annen supporter som skrev i kommentarfeltet hans at han også vurderte å roast meg. Og da skulle han vurderte meg, skulle bruke lang tid, så og se hva han har kokt sammen for å virkelig ødelegge kanalen min. Jeg synes Tappe lager veldig slemme videoer da, liksom det, det han sier, er veldig drøyt. Og han skriver jo i beskrivelsene på hver video at, uh, at han vil ikke vil at fanbasesen skal gå utenom uh, dem han snakker om, eller at han mener noe slemt om dem. Men det tror ikke jeg noe nå på. Når han først la ut den derre Truls-videoen, så syns han den var rimelig bra

At Tappelino har visse sosiopatiske trekk, er vel ikke å nekte på. Og til dere som ikke vet hva en sosiopat er, så er det i samme gate som en psykopat. En sosiopat føler det ofte ikke anger eller skyld for noe av det de gjør. En sosiopat er ofte impulsiv. Og en sosiopat gir ofte faen i sosiale normer, altså uskrevne regler, som det her med hvor langt man skal dra en sak før man kanskje innser at det er på tide å stoppe fordi det går utover noen andre. Ok, La oss se på nummer én. Her da. Føler ikke anger eller skyld. Så fordi jeg står for det jeg sier, og ikke sympatiserer med folk jeg mener har gjort grove feil, så er jeg en sosiopat, da. OK, nummer én, check. Nummer to er impulsiv. Ja. Fordi f.eks. For Peletrull-saken, det var noe jeg bare fant ut av, og så lagde jeg en video samme dag. Det lå ikke noe planlegging bak den videoen i det hele tatt. Så nummer to, check. OK, og uh, nummer tre, da? Å følge sosiale normer. Og her er du fort syne på noen, ass. men hallo, vi er på norsk YouTube. Nevn én norsk YouTuber som følger sosiale normer. Du er akkurat som meg, Tiffi. Og hvis vi går tilbake på nummer én, da. Føler du skyld for at du sprer falsk informasjon på nett? Hva med Impulsive? for det er litt morsomt, da. Måten du innså at argumentene dine var helt verdiløse, og da hadde du plutselig lyst til å slåss med meg, det hørtes nesten litt aggressivt ut. Og på nummer tre, Tiffi, så er vi helt, helt like. Og jeg kan gjerne ta tittelen som sosiopat, men det virker som at du sliter litt med å ta det inn over deg, så velkommen til sosiopatfamilien. Jeg er den nye sosiopatpappaen din, Tiffi. Jeg er ikke triggered, og den eneste grunnen til at jeg valgte å lage videoen her, er fordi jeg syns at Tapolino er en så stor svulst at det er på tide å operere litt, slik at kreften ikke sprer seg videre. Ok, så det du først sier her da, er at Grunnen til at du lagde videoen, var for å få meg vekk fra norsk YouTube. Og Så fester du en kommentar på den samme videoen som sier han lagde videoen for å tilfredsstille fanbasen sin, fordi de hadde lyst på en sånn video. Og Så laster du plutselig opp en oppfølgingsvideo hvor du sier at ja, det hele var for subs and views. Men... Ta det med ro, Tiffi, jeg vet veldig, veldig godt hva intensjonen din egentlig var. Du trodde faktisk at du kunne ødelegge for meg, Du du trodde faktisk at du kunne ødelegge for meg på samme måte som Idebs ødela for Tiffi. Men her sitter vi. Du skjønner det som suger med kanalen din, Tiffy, er at du ikke klarer å forme et eneste argument. Og det du sitter igjen med da, er 'han er feit og stygg'. Og selv om det sårer meg helt utrolig mye, så er det noe jeg kan leve med. Og jeg skjønner veldig godt at jeg er idolet ditt, Tiffi, men til syvende og sist så kommer du aldri til å kunne måle deg med meg, på samme måte som du aldri kommer til å kunne måle avstanden mellom øynene dine.